Bare hyggelig. Takk for oss, Larkollen. Da setter vi kursen innover. Jeg skulle si at det er vel det nærmeste man kommer Hamptons her i Østfold. Ja, det vil jeg si. Der inne er Moss. Vi kjører den veien, og det er fordi... Det er en bro da, Ja. en bybroa inne i Moss som vi er litt usikre på. Brua fra Moss sentrum til Jeløya, Ja. Mosskanalen. Den er altså ifølge kartet 4,1 meter på seilingshøyden. Moss havn sier 4,5. Noen skriver på nettet 3. Så målte vi båten, og hva var det vi kom frem til? 3,90 eller 4,10. Og da tør vi ikke. Og så står det også på Moss havn, og det kan hende at det er det som er greia. De står 4,50 over kartets 0. Ja. Og i dag er det 48 cm over 0. Så da vil det si at den ifølge Moss havn er 4 meter og 2 cm, og det går jo ikke. Nei. Så vi har bare gitt opp og kjører rundt Jeløy. En vakker tur. Får vi også en fin tur da. Ja. Og i diskusjonen om hvordan det uttales, den har jeg tatt med andre før, så jeg sier Jeløy noen ganger, Jeløy noen ganger, Jeløya, Jeløen, har jeg vel ikke sagt så ofte. Nei. Hva heter det? Det kommer an på hvem du spør. Det er noen av de som bor der som mener at det heter Jeløy. De fleste som bor i Moss har jeg inntrykk av mener at det heter Jeløy. Men det skrives vel med J-E, Det gjør det. så da er det vel Jeløy. Vi sier litt forskjellig hver gang. Ja. Så du Så kan bestemme. blir alle glad. It's up to you. Hey now, I want to find my own way out. Escape this boredom and break down. There's nothing left for me here. Stay loud, I'll bite the bullet and fake out, so no one knows when I came down. There's nothing left for me. I'm on Mellom Moss og Horten går Moss-Horten-ferja. Og dem er det mange av. Faste Fosen. Jeg kan i hvert fall telle 2 som ligger til kai i Horten. En som anløper Moss og en som forlater Moss, og den får vi her. Og ikke bare får vi den fra styrbord, så vi har vikeplikt av den årsak, men den er jo også i rute. Altså et nyttefartøy underveis i rute. Alt det der tilsier at vi bare skal holde oss langt unna, og ikke havne i noen situasjon hvor vi skal prøve å stå på noe rett eller noe, for den har vi vikeplikt for uansett. Jeg har snakket med noen kapteiner på Moss-Horten-ferja opp igjennom, og de ser mye rart. Så vi som er på sjøen, vi får passe på å ikke bli den som får passfoto sitt opp i ramme på brua på Moss-Horten for å ha gjort noe dumt. Vi er ikke så ofte i det farvannet her lenger, Lili. Nei, vi er ikke det. Husker veldig ofte at vi kjørte her når vi hadde kranker. Ja, stemmer. Bodde i Asker, skulle gjerne til Koster i løpet av helgen. Ja. Det var målet, og da kjørte vi ofte mellom Jeløy og Gullholmen, som ligger der. Et fint lite sted. Det er lov å gå i land der. Det er fyr, som du ser, og så er det vel en meteorologistasjon. Og så er det 2 kystledhytter, de hvite husene som ligger oppå der. Fyrvokteren og Naustet, som du kan leie som kystledhytte. Rett på utsiden Jeløy. Gullholmen. Hva heter det der ved Hermanøya? Gullholmen. Det også, ja.
på nordenden av Jeløya. Og da skal vi gå mellom Tangen og Bevøya som ligger der på nordspissen. Så har vi Pile som ligger vest der. Så det ser jo trangt ut på kartet, men det skal være 3,7 meter med vann i Bevøysundet. På vei inn til Verket havn. Dette tror jeg blir bra. Gjestehavn står det på det grønne. Gjesteplasser, men det står ingenting om dybder. Men skal vi ta... Her har det jo 6,7 meter dypt, så det må jo være bra nok det. Dette var rett. Verdens beste matros. Fortøyer til gull. Feil tøv, vet du. Er det feil tøv? Hvem er det som har funnet frem det? Verst jeg har hørt. Jeg skal gi deg det. Der er Rivera. Oi. Så fint det er her. Så utrolig fint, Lili. Fint her, masse. Masse er fint. Masse er mye finere enn jeg trodde. Men dette er altså Verket gjestehavn. Der ligger Rivera. Med egen strand og greier. Og en utrolig deilig flyttebrygge. Det er jo rene Avenyen. Vi har lagt til på Champs-Élysées. Der borte er havnekontoret. Vi skal gå og se om vi finner en søppelcontainer. Og så skal jeg sjekke ut dusjen. Kanskje jeg skal bruke den i morgen og lage en liten sanitærrapport. Avfallsrom. Servicekontor. En kode da? Ja, jeg har fått kode. På telefonen. Det fungerte. Ja, her er søppelrommet. Perfekt. Restavfall. Ikke kaste båtnøkkelen. Ok, det var det. Så flott. Voldsom servisering da. Det tok lang tid. Ja, se her. Her var det fint. Vaskemaskin. Toalett. Dusj. Oi, oi, oi. Det er rent hjemmekoselig her. Det var bra. Ha? Yes. Det her må være topp 5, eller? Dette her er vel kanskje... Dette er topp 1. Altså, det er jo større bad enn hjemme. Sier vi kanskje mer om vårt bad? Ja, men det er jo så fint her. Det var fint, fresh. Dette var jammen i meg helt supert. Jeg tror jeg kårer dette til å være det fineste. Alle stedene inkludert. Jeg står og tenker, det er veldig fint på verdens ende. Kristiansand da?
Kristiansand var fint, men det var jo så forferdelig knotete, for det kostet jo penger å åpne døra, og penger å slå på vannet, og penger og penger og penger og penger. Det var jo... Her. Jeg synes du ble litt styr. Ja, det synes jeg var slitsomt. Her var det fornuftig priset, tannleie. Alt skjer i appen Gå Marina. Man får strøm, og man får kode til å komme inn på det fine servicebygget. Bedre enn det blir det ikke. Gratulerer, Verket Havn. Ja, altså det er jo helt nytt, selvfølgelig. Har et forsprang da. Men sånn er det jo. Du kan ikke trekke dem fordi de er nye. Her er det altså faste plasser til folk som leier på årsbasis. Og så er det gjestehavn der hvor vi ligger. Og så er det gjestehavn langs den lange her. Dratt til Moss. Gjør det. Med båt. Knallfint. Det er bare ett punkt som trekker ned her, vet du, for de som bor her. Det er jo den toglinja. Ja. For det dundrer og går. Her har vi lagt til rette, altså. Dette har jo ikke noe med båt å gjøre, men du verden som mitt hjerte banker for servicestasjoner for sykkel. Her er alle typer verktøy som du kan komme til å trenge til sykkelen din. Og luftpåfylling. Det er helt genialt. Du kan henge opp sykkelen her og gjøre arbeidene. Heia Moss. Heia Verket Brygge. Flytte til Moss. Hvor er høyvekta? Den har jeg hørt om. Det sa alltid mamma. Høyvekta på Moss. Se her går toget over rett ved siden av. Og der er det også Estebrygge. Men tenk deg å legge til i den strømmen her. Altså, det hadde jo gått. Det er jo ikke noe problem. Det var jammen i meg elegant her. Det er en litt sånn vegg som jeg tenker kunne vært mellom salongen og spisebordet. I 3M. Det er veldig hyggelig å kunne si at jeg er nyfrelst massefan. Dette er jo som å komme til et annet land. Det er jo fantastisk. Det eneste jeg ikke skjønner er det bobleanlegg her som står på allerede? Eller er det noe rør det har gått hull på? Eller er det noe på bunnen som syder og koker? For innimellom så kommer det noen enorme bobler. Der bobler det. Og der bobler det veldig. Her er det noe rør. Jeg tror det er rør, eller jeg tror det er ting på bunnen, sånn at det kommer ut av... Det kan jo være det, for det kommer jo på forskjellige steder hele tiden. Hva er det der ute? Hva var problemet her da? Jeg fikk ikke... Smøres igjen. Dette er kanskje den seneste filmingen jeg har gjort noen gang. Det er altså etter at det hele er gjort, men til gjengjeld er jo kunsten klar. Voilà. Oi. Bon appétit. Oi. Hva har du laget til oss i dag? I dag er det hjemmelagd blomkålsuppe. Det er viktig å bruke sesongens råvarer. Så derfor tenkte jeg at det var hyggelig i dag. Altså, jeg er blitt så masse entusiast, jeg. Flyttet til Moss, du nå. Det er nesten Har du helt blitt kråke? parodisk. Jeg er ikke kråke, det er du som er kråka. Det er masse kråke. Jeg vet. Ja, nå gleder jeg meg. Tusen takk.
Det var helt utrolig godt. Så bra da. Hyggelig at du likte det. Ja, det var kjempegodt. Og så sitter jeg og tenker på at dette kunne jo egentlig vært en dag i sommerferien. Nå er det 20 grader her. Er det ikke det? Jeg synes kanskje det er litt mer crispy luft. Ja. Men det er jo det jeg liker med høsten. Vi har jo strikket tøy på oss, begge to. Vi har jo det. Det er vel det som slår inn. Men for en stemning, altså. Riviera Hotel. Så gøy. Serbater, så hyggelig. Vakkert skue. Trangt gjestehavn, det er hyggelig. Og her ligger T1. Juhu! Ny dag, nye muligheter, og Lili er på tråden. Hello. Vi er nyfrelste Moss-fans, og må allikevel dra herfra. Sånn er det bare. Det har vært veldig fint. Very nice. Jeg tar de der gamle... Gjør det. Så nå skal vi kjøre videre, og vi skal innom Drøbak. Så vi drar til sjøs. Vi er rett og slett fri. Okidoki. Det er bare Ja. I keep believing, then all the lights begin to fade. What is this feeling? Like you were never far away. Maybe you're the only reason that I'm wide awake and dreaming. Takk for oss, Verk Gjestehavn. Så langt den hyggeligste overraskelsen på turen. Så nå stikker vi utover Mossefjorden mot... Det er veldig strøm her, altså. Morsomt. Nå skal vi til Drøbak. See you there. Ses der. Vi er underveis. Det er 44 minutter igjen til Drøbak. Der er det noen som seiler. Der er... Nei, det er jo. Her er meg, vet du. Uten mat duger jo ikke helten. Nei, det er sant. Så nå får du litt mat, kjæresten min. Åh, så deilig. Men nå skjer det mye her, midt i Oslofjorden. Vi har en vinglepetter der, som har kjørt slalom de siste 3 meters-milene. Så hadde vi faktisk 2 niser, det så ut som delfiner, men det må ha vært niser, som hoppet og spratt rett foran oss. Da fikk vi ikke til kamera. Det får vi fortsatt ikke. Nei. Men så kom han. Ekspressen. Son Oslo. Meget nytt for meg. Men
pleier å si, det er gøy å lære noe nytt, og man skal gjøre det en gang hver dag. Det der går unna. Der er Drøbak i det fjerne. Ikke så fjernt heller, egentlig. Det er fremme om 10 minutter. Da var vi her. Her har vi en vri med glass og sånn myk. Tredje forskjellige vi prøver i år. Da skal jeg åpne her. Sånn, og så trykker du. Så er det absolutt ingenting. Prøv nå. Det virker som den ikke får vakuum, men prøv en gang til. Ja, du får prøve å starte den igjen. Nå er den jo alt sammen tilbake. Drar til sammen. Det ser jo ikke ut til at den drar til sammen. Drøbak-besøk unnagjort. Veldig hyggelig. Så koselig å se vennene våre. Ja. Og veldig fin gjestehavn. Vi har ikke vært i den havna her før. Kafé Sjøstjernen var trivelig. Gode vafler. Ja. Så da er det vel egentlig bare å gi seg i kast med neste etappe. Ja. Sola kommer og deilig. Det blir helt supert. Takk for her. Jeg tenkte litt på om vi kanskje skulle lagt inn Oscarsborg på vei tilbake. Det er veldig trivelig i gjestehavna der. Kanskje det blir det i løpet av uken. Vi er fri. Vi er fri. Da drar vi. God klaring. Så bra. Takk.
fin plass. God morgen. Good morning. Her skal det bades. Her skal det bades. Og i dag er det grått, og det er litt høstferiekaldt. Men det stopper jo ikke Lilly. Nei, jeg tror at det er fint her i vannet. Vi er i Asker. Her er det veldig, veldig fint. Dette er Hestesund. Et veldig hyggelig område. Ja. Det føles ikke som veldig varmt akkurat nå. Det føles litt guffent. Men nå er det jo også bare 3 dager igjen, er det det? Til oktober. 2 dager igjen. Mandag, tirsdag. 1. oktober er på onsdag. Ha. Da er vi spente på rapport. Nei, det er jo ikke det. Ja, hva sier du om temperaturen? Hva sa du? Hva sier du om temperatur? Her tror jeg kanskje det er 14 grader. Oi, oi, oi. I verden. Ja, ja. Ja. Ok. Ja, nå må vi feste denne stigen igjen. Jeg kan melde om 14-15 grader. Ja. Hva er dagens plan? Dagens plan er videre seiling innover Oslofjorden. Ja. Og så skal vi legge til ved Aker Brygge. Ja. Noe bestemt du vil se på veien? Egentlig så hadde jeg litt lyst til, det er veldig lenge siden vi har gått gjennom det sundet der. Jeg vet. Og mot Sandvika. Kanskje. Kanskje. Ja. Det er litt mer å se på enn bare ren Oslofjord. Har du fått noe kaffe i dag, da? Jeg har fått 1 kopp, nå skal jeg ta en til. Ja. Hurra! Hurra. Hoi! Nå er vi klare. Det er avreise fra Asker. Vi skal til Oslo, til Aker Brygge. Håper det er plass. Starte foran. Jobber oss bakover. Jeg skal prøve å holde oss inntil brygga så lenge. Vi hadde det så hyggelig i går. Vi var i Sandvika på et pizzasted hvor det var en professor i pizza. Det var i hvert fall det historien fortalte. Det var veldig hyggelig. Og så var vi hjemme hos et veldig kjært vennepar etterpå, og bare slapp da. Yep. Yes, supert. Da stikker vi. Ingen bak oss nå. En fin plass inn der av Hestesund. Vi hadde egentlig veldig lyst til å gå der, men har snakket med lokale kjente som sier at 17 meter båt kanskje ikke helt nødvendig den der. Men de har bodd der og sikkert sett mye rart. Sånn. Da går vi ut og inn gjennom Middagsbukta i stedet. Vi har ikke sånn Fender-trapp, men vi lager vår egen. Ja, tenker det også. Tenker det. Nå er vi på vei inn Middagsbukta. Her er det veldig hyggelig. Og på sommeren så er det ofte så mange båter her, sånn at man kan gå tørrskodd. Nei, ikke helt da, men et veldig populært sted på sommeren med samling av båter. I know you got a feeling now. Go on and let it out. I can tell that you're way down. Way down. You don't wanna go to school. Girls are things that they say. Se hva vi fant. Vassholmen 3 og 5 er til salgs. Ja, det skal vi kjøpe. Legger inn et bud nå veldig snart.
Skal vi sjekke hva det koster. Hva skal du bruke det til? Der skal jeg ha der skal vi bo, Ja, og så skal vi ha et hyggelig spisested. en liten restaurant. Da er dere hjertelig velkomne alle sammen. Tilhører Snarøya. Herlig strandeiendom på sørspissen av Vossholmen. 2 eneboliger og anneks. 5 båtplasser, pluss parkering. 200 meter strandlinje. Quanta costa? 60 millioner. Nei, 35. Kjære banksjef. Skal vi skrive brevet nå? Vi skriver brev. Det så veldig flott ut. Oh me, oh my, he's loving my tan lines. Cool breeze, just right. Other boys are looking fine. My kind of been in the sun. Everyone's sipping something fun. Oh me, oh my, he's loving my tan lines. Sentrum av Oslo. Så nå må pauslasken begynne å jobbe litt. Få ut noen fender og sånn. Nå nærmer vi oss veldig Aker Brygge gjestehavn. Her ser det veldig fullt ut, men vi får se hva som er mulig. Hvor vil du at jeg skal stå bak? Ja, foreløpig så gjør vi det. Ja. Det er flott at du kan si til meg om det kommer noen og så videre. Vi får la han lille der gå inn først, og så prøver vi oss. Ja. Nå kommer det en seilbåt ut. Det er ikke noen bak oss. Ingen bak oss. Nei, bra. Veldig mange båter her. Veldig. Veldig. Er alle de på høstferie? Jeg vet ikke. Sleggeravdusen er nydelig. Nå begynner vi å komme inntil den utstikkeren. Jeg går i land. 2 meter igjen til brygga stopper. 1 meter igjen. Kanskje vi bare skal sige inntil. Vi er på plass. Er du fornøyd? Ja. Vi lærer stadig noe. Nå har vi altså ankommet Aker Brygge. Rådhusklokkene ringer i bakgrunnen. Og vi har lagt oss på en gjesteplass. Og så kom det en trivelig kar. Og sa, nå er gjestehavna stengt. Så Oslo sentrum har altså ikke noe gjestehavn etter, det var en veldig merkelig dato også, mandag i høstferieuka, da stenger vi. Hva er det for noe? 29. september, eller? Uansett, vi fikk lov til å ligge her til i morgen. Maks. For da er det vinteropplag i hele havna, og ingen ledige plasser til gjestebåter. Det kan være greit å notere seg, for det er jo flere og flere av oss som bruker båten om vinteren. Og da er det ikke noe vits å kjøre helt innerst i Oslofjorden, for da får du rett og slett ikke noe sted å ligge. Jeg skal sjekke Tjuvholmen Marina. Der har det tidligere blitt sagt at man ikke kan overnatte. Det er en gjestehavn hvor man altså må betale, men man kan ikke være i båten om natten. Så det må jeg sjekke om det fremdeles gjelder, eller om det bare er en spøk.
For da er det et alternativ, og så er det visst noen gjesteplasser på Kongen Marina. Så vi får se, men nå blir det et døgn her først. Midt i Oslo.